Hallo igjen. Det har vært stressfullt her de siste dagene. Har nesten ikke fått gjort noen ting. I går så satt vi og spiste frokost, så gikk strømmen. Så jeg tusla ut og starta generatoren, og den tusla gikk, og så tenkte jeg etter en liten stund, merkelig at vi ikke har fått noe beskjed, eller. Så Bim, hun går inn og sjekker More Power, og ingen kommentarer på dem sin Facebook-side, og ingen klager eller noen ting. Så vi begynte å stusse lite grann, da. Og dette var for noe. Så Bim tusla rundt i nabolaget, der hadde alle strøm. Der var alle fornøyd, og da måtte vi ringe til en elektriker. Han kom jo relativt kjapt, han altså. Og det viste seg det at det var kabelen inn til huset, den fra Masta ute, som var røket. Og så vi har jo ansvaret for kablene fra huset helt ned til måleren. Etter måleren så er det strømselskapet som har ansvaret, da. Så han skulle ha 800 peso for en halvtimes arbeid. Det synes jeg var ganske rått. Men jeg gadd ikke å krangle på det, så det blir til at vi ikke ringer han neste gang. Nei, og så har jeg jo sittet nå og lagd disse her videoene snart en måned, da. Og jeg har en skikkelig fancy Surface Pro 5. En knalldyr PC, kombinert PC laptop med alt utstyr og alt, når den var ny, i7, den beste versjonen, og 120.000 peso. Men den er ikke lagd for videoeditering. Så da måtte jeg tilbake til det gamle utstyret mitt, min Mac, som jeg har solgt. Og da var det bare én ting igjen å gjøre, og det var å komme seg ut og få kjøpe meg en ny Mac. Så det gjorde jeg i går, og hadde bare griseflaks, for sånt noe så pleier jeg med alt. Alt jeg skal ha her i byen, det er de alltid tomme for. De har det aldri. Det samme med micro SD-kort, reader og USB-hubber og alt. Altså, alt må jeg ha på Lazada, for de har ingenting av det som jeg trenger. Men helt utrolig flaks, da, så var det en butikk da som hadde Minimac M1. Det er akkurat den jeg lette etter. Så den var vel til 38.000 peso. Så jeg fikk kjøpt meg den, da. Så jeg har jo sittet oppe halve natta og prøvd å få den til å virke. Så det var en stressfull, ikke for å virke, men å sette den opp. Bim sitter her og forstyrrer meg. Hun sitter der og trykker på telefonen sin, og det plinger og det plinger og det trykker. Så det er litt småforstyrrende innimellom, men det er for så vidt greit. Altså, jeg bryr meg ikke noe om det. Men nå funker denne Mac-en som en champ, alt er satt opp, så det er jeg veldig glad for. Men nå er jeg blakk, så hvis det er noen av dere som har mye mat, så inviter meg på middag. For her blir det bare ris og sojasaus resten av måneden. Så sånn er det. Ellers så er det jo bare dritvær her om dagen. Det blåser og det regner. Så det er kun hjemmevær samtidig med denne her lockdownen, da. Men for en gangs skyld så har vi vært ute og handla litt nå. Så ser vi det at folk har begrenset seg veldig med å gå ut, altså. Så shoppingsentrene var jo tomme.
Men det er kanskje ikke så rart når de er tomme for varer på shoppingsentrene. Det er ingenting å forhandle der. Altså det du får på shoppingsentrene, det får du på Sari Sarin, altså. Så ille har det blitt her i Ilo Ilo i hvert fall. Så det er rimelig tragisk. Så vi får bare vente på bedre tider. Så nå reiser jo alle kompisene mine her hjem til Norge om et par uker da, så det blir jo jævlig trist og kjedelig her. Så det, vi pleier jo å være stadig ute på kaffe og prates og treffes, så når de har muligheten til å komme tilbake, det blir nok ikke på denne siden her av året da, så de er jo heldigvis begge to gift da, så de kommer seg inn til Filippinen igjen. Så det er jo veldig bra da. Så, men nå skal ikke jeg ta og prate så veldig lenge i videoen her. Jeg skulle bare si hei og hå og hilse på dere igjen, så får jeg håpe dere har en flottest dag i dag. Ha det bra så lenge.